Hei, jeg heter Sindre og jobber på Bilinor. I dag skal vi snakke om dekk. I slutten av denne videoen så skal du få vite hva jeg synes er det beste dekket. I Norge så har vi et krav på mønsterdybde på dekk. Kravet der er 1,6 mm på sommerdekk og 3 mm på vinterdekk. Hvis du er lavere enn dette kan du få 4000 i bot. Ved for lav mønsterdybde på dekkene dine, så kan du veldig lett få vannplaning, og det er også lettere for å skade dekkene eller punktere. Vi anbefaler at man bytter dekkene sine etter 5 år. For å sjekke hvor gammel dine dekk er, så kan du se på venstre siden av bilen. Så står det på dekksiden en liten oval ring med 4 siffer inni. Her er de to første hvordan uken den er produsert i, og de to siste er hvordan årstallet den er produsert i. Et dekk er jo laget av gummi, og gummi er ferskvare. Derfor ser vi at gummiblandingen kan bli hard etter noen års bruk. Hei, Torgeir! Du jobber jo her på Dekkhotell hos oss. Hva synes du om det dekket her? Dette dekket er et klassisk eksempel på skjevslitasje, og det skjer av at det kan være skjevhet i forstillingen. Så her vil jeg anbefale en firehjulskontroll og bytte av dekk. For det er jo dette dekket. Nå begynner det selvfølgelig å bli litt lite også. Men sånn som det ser ut på kantene her, det ser ut som om det er masse igjen. Man kjører en sesong til, tenker man. Derfor anbefaler jeg deg også en gang eller to i løpet av sommeren, at du stopper bilen, svinger helt over, så at du ser innsiden av dekket. Det er der skjevslitasjen kommer først. Og da ser man det ikke når man står og ser rett på dekket, når det er montert på bilen. Her burde vi få på et nytt dekk, og få tatt en firehjulskontroll på bilen din. Da justerer vi forstillingen, og da vil man mest sannsynlig ikke få den samme skjevslitasjen. Samme bil kan oppleves helt forskjellig med to forskjellige dekkdimensjoner. Med en høy profil på dekkene dine, kan du oppleve at bilen gynger litt og er ganske komfortabel å kjøre, mens du med en lav profil kan oppleve at bilen er tight og sitter godt på veien. Vi anbefaler alltid at du bruker originaldimensjonen til din bil. Skulle jeg velgt mellom å bruke mye penger på sommerdekk eller vinterdekk, så hadde jeg velgt vinterdekkene. De er desidert viktigst. De fleste kjøper Nokian-dekk. De beste. På Nokian sommerdekk så har man også en indikator her, der det står millimeter og slites bort etter hvert. Så her ser man at skalaen går fra 3 til 8. Så når man ikke ser noen tall lenger, så er det på tide å skifte, for da er det under 3 mm. Og så har du også noen små klosser inne i kjørefeltene her. De er 1,6 mm. Det er minimumskravet til sommerdekk i Norge. Så kommer du helt ned til dem, så må du bytte dekk nå. De største forskjellene på et dyrt og et billig dekk ligger i hvordan dekket er bygd opp. Her er det forskjeller på gummiblanding, forskjell i rullemotstand, forskjell i støy, som er veldig viktig for veldig mange. Og det har jo også med sikkerhet å gjøre. Kan man kjøre en sesong til på det dekket her? Ja, først må du vite mønsterdybden på dekket. Og da får vi opp 4 mm, og minimumskravet til sommerdekket er 1,6 mm. Så det kan være akkurat en sesong til. Men NAF anbefaler å bytte dekkene etter 3 mm. Ja, men på verste så bruker vi nesten bare øynene. Her kan vi også kontrollere dekket, og dette dekket ser jo veldig fint ut. Det er ingen skader eller lignende, så her trenger man ikke å foreta en 4000 tonn. I starten av denne videoen sa jeg at du skulle vite hva jeg synes er det råeste dekket. Det råeste dekket er Nokian Hakkapeliitta 10. Det er det jeg har på min egen bil, og det sikrer fantastiske kjøreegenskaper under alle forhold.